Tema er jo kunstig intelligens I praksis, og hensikten med dagen, det er jo at dere skal lære. Så jeg håper at når vi ferdige I dag, at dere skal ha masse ideer, masse tanker, masse læring. Vi har jo prøvd I dag å lage et program som ikke forteller om hva som kommer, men hva AI I praksis. Artificial intelligence, this amazing thing, what it all means is, if the software is able to read everything I've ever read in my entire life, if it's able to remember everything I've ever done, is able to remember everything I've ever seen, and because it's cognitive, is able to connect all the relevance to everything all the time, that's not your competition, that's your assistant. Jeg skal fortelle om et prosjekt som vi gjennomførte da sammen med Artus. De ønsket da å kvalitetssikre arbeidet vi gjorde da, spesielt innenfor et felt, radiologi. Og vi brukte da et produkt fra IBM, kalt Watson Explorer. Watson Explorer et produkt som egnet for å hente inn og analysere informasjon, altså fritekst. Det også det vi kaller ustrukturerte data. Oslo Cancer Cluster, blant annet sier, som jo forsker intenst på dette, det forskes over hele verden, sier at løsningen på kreftgåten ligger trolig I de enorme datamengdene som man har. Ikke gjør til IT-giganten gjør, fordi Microsoft økte sin avdeling, sin AI-avdeling fra 5000 til 8000 personer på ett år. Så ikke lage de generelle tingene som disse store selskapene gjør, fordi du har ikke lyst til å konkurrere direkte mot disse veldig store selskapene. Så det sånn at den laptopen dere sitter med nå, vil rundt 2023-2025 ha samme prosesseringskraft som vår menneskelige hjerne. AI enten på vei opp eller på vei ned, uavhengig av hvilke AI-teknologier vi snakker om. Og mye av AI I dag langt fra å være produktivt anvendt. How amazing are you if you had access to all the world's knowledge? For the first time in Norwegian history, 2 minutes later you can access software and find out whether or not that's right or wrong, and you're on your way.